Plan for kvartal 10 i Lillestrøm. Det en andregangsbehandling, og nå det en enstemmig innstilling fra formannskapet at vi legger den, vi godtar detaljreguleringsplanen for partiet som, som vis på reguleringsplankart og så videre. Det noen som ønsker ordet til? Unnskyld, den var vedtatt mot en stemme fra Folkets Røst. Rett skal være rett. Men den ligger til behandling nå. Det noen som ønsker ordet til saken? Folkets Røst, vær så god, Amundsen. Ordfører, Folkets Røst har jo flere ganger kommet med fram med sine betenkeligheter i forbindelse med utbygging som i Lillestrøm. Våre betenkeligheter går på to ting. Det høyden på husene som bygges. Vi ser at det ingen av de godkjente prosjektene nå som har holdt seg innenfor normen som jo ligger på 4-6 etasjer. Vi har bygget 8 etasjer og høyere, så bidrar det til at de nye husene blir for dominerende i forhold til eksisterende bygninger. Normen jo satt for å unngå akkurat dette. Vi har sett litt på prosjektene som ferdigstilt, og, eller som under arbeid og planlagt. Og det per i dag cirka, eller 13 prosjekter, og samtlige av disse prosjektene har bygninger som høyere enn normen. Det noen ytterst få bygninger, altså noen få unntak, som ligger under, og det kan være eksisterende bygninger, altså bygninger som ligger, spesielt i dette tilfellet her, som bygget tidligere og som skal stå i kvartalet. Og så det noen som da ligger inntil villabebyggelsen. I kvartal 10 så det bygninger ut mot villabebyggelsen, spesielt da i Teatergata, som over, eller opp til 8 etasjer. Og det jo da de som bor der protestert imot. En annen ting som bekymrer oss, det jo også ting som deles med veldig mange, og det trafikkproblemene. I disse prosjektene så det cirka 2100 nye leiligheter under, som under planlegging og utbygging. Så vet vi at det ligger cirka 2000-3000 nye leiligheter som enda ikke kommet opp på bordet, men vi vet at utbyggerne jobber med de sakene. Det jo da utbyggingsprosjekter som ligger både ute ved varemessa og også en del som ligger inne i sentrum. Med 2,5 eller 2000 nye leiligheter så vil det altså med normen når det gjelder parkeringsplasser så gi cirka 1500 nye biler som skal ut og inn i Lillestrøm. En annen ting at vi vet at det ikke nok parkeringsplasser som bygges på de nye byggene. Vi ser blant annet der som jeg bor på Strømmen på Parkodden, så det ikke nok parkeringsplasser inne, og man parkerer da rundt omkring, og både på gangveier og andre steder hvor man ikke har lov til å parkere biler. Det ser vi også i Lillestrøm, at det veldig store problemer å parkere rundt de nye områdene som bygd ut. Så det et stort problem i dag, og enda større vil jo problemet bli når Storgata stenges på grunn av graving. Så vi ønsker at det snarere må komme en løsning på de problemene som har med parkering å gjøre, fordi problemene bare blir større etter hvert som nye utbyggingsområder blir gangsatt. Jeg vil minne representanten at det vi diskuterer nå, det denne saken som gjelder denne kvartalsutbyggingen eller denne detaljreguleringsplanen her. Nå kommer vi inn i en lang diskusjon om parkering. Det oppfatter ordfører som utenfor saken, selv om det selvfølgelig utbygging har med parkering å gjøre. Men jeg vil be representanten om å forholde seg mer til det som ligger i saken og den innstilling som ligger til votering. Takk. Ja. Vi har da egentlig kommet med to forslag. Det ene et omforent forslag med Senterpartiet, som da går på detaljreguleringsplanen for kvartal 10, som vi mener skal godkjennes med følgende endringer. Vi ønsker at alle bygg med høyder opp til 4 etasjer skal godkjennes sånn som de men de resterende bygninger skal ha maks 6 etasjer. Vi har også laget et forslag, jeg vet ikke om det blir godtatt, men om at vi setter en midlertidig stans i all utbygging eller nybygging av boliger sentralt i Lillestrøm til kommunen har en godkjent plan for hvordan trafikksituasjonen skal løses på lang sikt. Samtidig skal kommunen utarbeide en plan for hvordan trafikksituasjonen skal løses på kort sikt med tanke på forestående midlertidig stenging av Storgata. Takk.
ble litt usikker på det andre forslaget, om det har noe med denne saken å gjøre. Vi skal sette opp til votering.